Velkommen. Vi skal nå se på hvor store krefter som virker på et objekt som beveger seg i en vertikal loop. Vi tar utgangspunkt i en sirkulær loop. Den kan ha radiusen lille r. Og på toppen av den loopen så er det en kloss som beveger seg på et friksjonsfritt underlag i et miljø hvor det ikke er noe luftmotstand. Farta til den klossen er akkurat så stor at den greier å følge loopen rundt. Så vi skal studere hvor store kreftene er på denne klossen når den kommer til bånd av loopen. Så farta på toppen her er akkurat sånn at klossen kommer så vidt rundt. Når klossen så vidt kommer rundt, så betyr det at det er i grenseland hvor normalkrafta er null. Altså når normalkrafta er null, så har den akkurat bakkekontakt. Det betyr at det som virker på denne av krefter, det er bare gravitasjonen. Og for at den skal holde seg i banen, så må sentripetal akselerasjon være like stor. Og sentripetal akselerasjon skriver vi ofte som m v i annen over r. Så da har vi farta den må ha i toppunktet i annen delt på r ganget med massen. Da skal det være lik tyngdens akselerasjon ganget med massen. Da balanserer kreftene hverandre. Og den følger akkurat sirkelbanen rundt. La oss forenkle litt grann. Mg er lik mv i annen over r. Massen er lik, så den forkorter vi. Så ganger vi med r på begge sider, slik at vi har gr er lik v i annen, slik at v da blir rota av gr i toppen av loopen. Det vi er ute etter å se her er måte, hvor stor blir krafta når den klossen etter hvert kommer ned til bånd. Og for å finne ut det, så må vi se på energibevaring. Vi antar at den mekaniske energien er bevart, og jeg definerer med et nullpunkt her nede. Det betyr at, ja, da kan vi kalle det T da, for toppunkt. Energien, den mekaniske energien i toppunktet, den må jo da være den kinetiske energien til klossen, en halv mv i annen, pluss den potensielle energien til klossen i toppunktet. H-en her, altså den potensielle energien, den er 2R, fordi den er i toppen av en loop med radius R, og da er diameteren, altså høyden over nullpunktet, 2R. Så den totale mekaniske energien er da en halv mv i annen pluss mg2r. Slik. La oss skrive om litt. Skal jeg få på indeks til her. Den totale mekaniske energien i toppunktet, da slår vi sammen og substituere også for V i annen, fordi vi vet at V, som vi fant ut tidligere, er gitt ved roten av GR. Da vil vi få en halv MGR for den kinetiske energien, pluss MG2R
for den potensielle energien. Og slår vi disse sammen, så har vi da en halv MGR der, og så har vi 2 MGR på den potensielle. Det blir til sammen 5 halve MGR. Så det er da den totale mekaniske energien i toppunktet. Hva blir så den totale mekaniske energien i bunnen her? Det skal vi nå finne ut av. Siden vi har definert nullpunktet helt nederst, så har den bare kinetisk energi her. Så energien i bunnpunktet, den er bare gitt ved en halv m v null. Ja, så dette er en annen v enn hva vi hadde på toppen. Så vet vi videre at energien er bevart. Så ET, den skal være lik E0. La oss sette inn det vi har. Da har vi funnet ut at ET er 5 halve MGR, og det skal være lik E0, som er en halv MV0 i annen. Så kan vi rydde litt opp her. Vi kan gange med 2 på begge sider. Og vi kan også dele med m. Så her forsvinner m-en, og den halve der forsvinner mot den halve der. Og vi sitter igjen med at 5 gr er lik v0 i annen. Hvis vi ser litt grann på det her, så kan vi da dele med R på begge sider. Og grunnen til at jeg gjør det, er fordi at V i annen over R, det kjenner jo vi som sentripetalakselerasjonen. Så sentripetalakselerasjonen, eller V0 i annen over her, det er det samme som 5G. Det er litt viktig, fordi at nå skal vi nemlig se på hvor store kreftene er på klossen i bånd. Og da definerer vi oss positiv retning oppover. Og hvilke krefter virker på den klossen her? Jo, vi har normalkrafta, som virker oppover. Og så har vi G, gravitasjonskreftene som virker på klossen nedover. Og disse er til sammen lik summen av kreftene på klossen. Men summen av kreftene på klossen er ikke null, i og med at den beveger seg i en sirkelbane. Så summen av kreftene på denne klossen her, de er m ganget med a, hvor denne a-en er sentripetalakselerasjon. Så da ender vi opp med m v0 i annen over r. Skriv det en gang til, så det blir litt ryddigere. N minus g, det skal altså være lik m v0 i annen over r, slik. Ja, for nå så finne ut kreftene på den her, så kan vi flytte litt om. Vi ser på hva normalkrafta er lik. Altså det er da trykket man kjenner i setet, for eksempel, hvis man sitter inne i den klossen her. Den blir jo da m v0 i annen over r pluss g. Og V0 i annen over R, det var jo den akselerasjonen vi fant. Den var på 5G. Så da ser vi at M-en består. Så substituerer vi V0 i annen over R med 5G, som vi fant
her borte, pluss G. Og G er jo mg. Og hvis vi da rydder opp i dette her, så får vi, da har vi 5mg her, og så har vi mg der, da har vi til sammen 6mg, og mg, det er jo store g. Så normalkraften på den klossen her, i bånd av loopen, er 6 ganget med store g, fordi store g er jo mg. Så man er altså 6 ganger tyngre i bånd av en loop, hvis man så vidt har bakkekontakt på toppen av loopen.